Da skal vi gå til den siste saken I den åpne runden I dag, og det 116-23 Avinor mot Oppland Arbeiderblad, og der skal Tormod Utne lese innstillingen. Oppland Arbeiderblad publiserte I juni 2023 artikkelen «Slik så gutten ut etter at vekterne på flyplassen holdt ham fast». I ingressen heter «Ferieturen for Sandra Larsen og familien fikk en marerittstart på Gardermoen da sønnen ble holdt nede på bakken». I artikkelen ble det brukt bilder som viste blåmerket på guttens rygg. Avinor anførte at tittelen ga et usant inntrykk av at vekterne hadde brukt fysisk makt og påført gutten skader. Klager opplyste til avisa at de ikke kunne kommentere hendelsen nærmere før de hadde fått alle fakta på bordet. Til tross for dette fikk de ikke anledning til å undersøke påstandene og gi sitt tilsvar før artikkelen ble publisert. Overvåkingsvideo viste at det aldri var fysisk kontakt, og at vekterne hadde opptrådt korrekt. Oppland Arbeiderblad beklaget og erkjente brudd på værvarsomplakatens punkt 3.2, og anførte at de har prøvd å rette opp feilen. OA opplyste at de har innført flere tiltak som skal hindre at slike feil skjer på nytt. Avisa erkjente også brudd på værvarsomplakatens 4.4 ved at både tittel, bildetekst og ingress gikk lenger enn det var dekning for. OA beklaget dette. Pressens faglige utvalg minner om at det helt sentralt I presseetikken å kontrollere at opplysninger som publiseres korrekte, jamfør kravene som punkt 3.2 stiller om kildekritikk og opplysningskontroll. Spesielt viktig blir det å kontrollere opplysningene når det kommer fram alvorlige anklager rettet mot en bestemt part. Hensikten med Vær varsom-plakatens artikkel om kildekritikk å sørge for at det journalistiske produktet blir så sant som mulig. I artikkelens titel slår avisa fast at gutten fikk merker etter å ha blitt holdt fast av vekterne på flyplassen. Utvalget merker seg at Oppland Arbeiderblad erkjenner å ha brutt pressens etiske regelverk, samt at de har rettet feilen og gjort endringer internt for å forhindre liknende tilfeller I fremtiden. Det påklagede materialet konstaterende I sin form, og utvalget merker seg at avisa ikke ventet på at dokumentasjon kunne gås gjennom av Avinor før redaksjonen valgte å publisere artikkelen. Utvalget vil minne om at hensikten bak og en helt vesentlig del av både kravet om opplysningskontroll og den samtidige imøtegåelsesretten å reelt hente inn informasjon for å verifisere opplysninger. Innhenting av kommentarer fra anklaget part må ikke bare være en pliktøvelse. Den skal gjennomføres for nettopp å søke sannhet rundt omstendighetene som omtales. I dette tilfellet har avisa derfor sviktet på en grunnleggende måte. Oppland Arbeiderblad har brutt god presseskikk på punkt 3.2 I Vær varsom-plakaten. Takk skal du ha. Stein? Ja, det et opplagt og grovt brudd på 3.2. Også synes jeg det rart at vi ikke omtaler hvorfor vi da ikke feller på 4.4. Nå står det på slutten her på punktene 3.2. Jeg litt usikker på om det betyr at vi har glemt 4.4, eller om vi mener at det ikke et brudd på 4.4. Det kan argumenteres veldig godt for at det ikke et brudd, fordi teksten jo slår fast det samme som titlen, nemlig at her det skjedd et nær sagt overgrep mot en gutt. Jeg ser jo at titlen feil, men det jo fordi også teksten feil. Så det men jeg synes kanskje vi bør omtale det i teksten, hvorfor vi ikke mener det et brudd på 4.4. Så I og med at det erkjent, og at vi skriver også det I oppsummeringen her, at de erkjent et brudd på 4.4. Så ja, jeg synes ellers at uttalelsen veldig bra. Vil du si noe om det, Tormod? Ja, I sekretariatet så var jo det også en diskusjon om vi skulle følge på 4.4 I og med at de jo legger seg såpass flat på det punktet. Men vi konsentrerte oss på 3.2 fordi det grunnleggende jo at det usant. Så paradoksalt nok så kan det jo være dekning I titelen hvis du bare leser artikkelen. Så vi konsentrerte oss om 3.2 og gjorde et bevisst valg på det til slutt. Men det var en diskusjon I sekretariatet også, som det sikkert her.
Vil du si noe, eller, Elin? Jeg skjønner jo Stein sitt poeng, at vi burde kanskje bare skrive det ut, at det er ikke der, det er ikke det som er hovedproblemet. Hovedproblemet er at som Tormod sier, det grunnleggende ikke stemmer. Ikke sant? Og da blir også titteren feil, men det er gjenkjennbart i stoffet. Så en setning om det innledningsvis er kanskje et poeng. Og jeg tror du pekte på det når du sier at når du så at det stod punktene nederst, så har vi diskutert begge. Ja, og tok vi ikke en av dem. Vi mener nok at det er riktig å konsentrere dette på 3-2. En klass, liksom, veldig sterk 3-2-følelse, egentlig. Det er det tydeligste. Mathias? Jeg vil bare stille spørsmål om det da, om man da skal forklare det, hva skal man si, finurlige i 4-4 når man svarer det vekk, eller om man skal bare si at det er 3-2 som er det sentrale prestetiske problemet. Jeg tror ikke vi skal forklare det finurlige i 4-4. Jeg er også helt enig av det, skjønner du. Jeg tror poenget må være at hvor er problemet? Problemet er 3-2. Eller, nå foregriper jeg begivenhetens gang, da. Men jeg regner med at dette kommer rundt bordet. Skal vi se. Da går vi til Gunnar. Så har jeg dere aldri på lista. Jeg synes det er veldig godt å liksom lese et svar fra en redaktør som så til de grader tar ansvar for feilen mediens har gjort, og så til og med legger seg liksom uten videre innrømmer et brudd på noe vi ikke følger an for. Det må være første gang. Men det er jo ikke mer enn å si at her har det sviktet i veldig mange ledd. Og jeg merker meg også at det er også 12 andre aviser som publiserte dette som ikke er klaget inn. De ville jo blitt felt like klart, alle 12, uansett hvilken titel de hadde på saken. Så det minner jo om redaktørenes ansvar i en tid med mye stoffutveksling. Så, men jeg synes det er fornuftig å holde oss på 3-2, og heller da sånn, en formulering om at det er det som er det sentrale her. Bra. Ingrid? Ja, jeg er glad for at vi svarer ut den 4-4, eller liksom, for det ble hengende litt der. Og så synes jeg også at det er forbilledlig og fint av redaktøren å legge seg flat, og også på en måte endre prosedyrer eller endre måten å jobbe på, eller tenke at dette skal man få gjort bedre en annen gang. Så det er liksom helt forbilledlig. Enig i konklusjon. God uttalelse. Takk. Øyvind. Ellen. Ja, jeg er helt enig i konklusjonen. Helt enig i det som er sagt om tilsvarsrunden fra redaksjonens side. Så det er kjempebra at de er så tydelige på det. Og ikke bare tydelige på at man sier noe om at ja, dette var feil, men også at de faktisk har tatt noen ganske omfattende runder internt på nettopp på å sikre seg hvordan man bedre kan jobbe med sakene fremover, så det synes jeg er kjempebra. Jeg synes det er også fint å svare ut dette med 4-4, for det kan, som for ettertid når man skal lese uttalelsen, så kan det bli hengende i lufta, og jeg mener også at det er helt ikke bare at 3-2 er det sentrale, men jeg mener jo sånn klinisk ut fra punktene i hver varsomplakaten at det er ikke brudd på 4-4, fordi det er dekning i stoffet, og det er jo kanskje dette som vi har snakket om mange ganger, at det er denne desk-paragrafen, altså at man ikke i ettertid kan strekke saken lengre enn det som den faktisk inneholder, men her inneholder jo saken også det innholdet, og da er det titelen er også feil, den felles jo også, men da på 3-2 og ikke på 4-4. Så jeg tenkte det er greit å ta med det i diskusjonen da. Men jeg synes også da det er fint å få med en setning, håper å si, om at vi har vurdert 4-4 vi også. Bra. Var det noen på denne rekka? Nei, jeg synes også det er en veldig god uttalelse. Dette kunne jo nesten ha gått som forenklet brudd hvis vi hadde hatt den kategorien. Også positivt at redaksjonen legger seg flat, og det er en påminnelse om at man må være kildekritisk selv når man mottar såkalt bildedokumentasjon. Det er ikke alltid det viser det man tror det viser. Så Oppland Arbeiderblad har brutt god presseskikk på punkt 3-2 i denne saken. Da takker vi for alle som har fulgt oss på den åpne delen av dette møtet, og vi fortsetter med lukkede saker, og så er vi tilbake om en måned. Takk for i dag.